Geir, mannen i mitt liv, grattis med 600 kamper på Røa. Hadde det ikke vært for deg, så hadde det ikke vært noe lag der, det hadde ikke vært noe organisasjon, og det hadde i hvert fall ikke vært glad Røa. Du har gjort så mye for meg i min fotballkarriere, og jeg ønsker deg alt det beste, og jeg digger deg.